Ok, la oss hive over den første ismen da. Ja. Vi begynner med platonisme. Platonisme. Vil du si også Platon, viktigste filosofen av dem alle? Ja, det de som mener det. Det de som mener at filosofihistorien fotnoter til Platon. Ja. Og det, til viske altså kan du si at de temaene er... Du kan si at det ikke så veldig mange spørsmål som man opptatt av filosofihistorien, ikke sant? Det det sanne og det gode og det skjønne, ikke sant? Det var sannhet, ikke sant? Det vi kaller erkjennelses- eller epistemologi. Det gode, det var oppe på etikk. Det skjønne, det var oppe på estetikk. Mm. Så det et område til da, som jeg kaller som ontologi, altså hva virkelig? Hva vil det si at noe virkelig, ikke sant? Ontologi. Ontologi, ja. Og det jo en diskusjon han starter opp da, som vi også identifiserer med det vi kan kalle platonisme. Mm. De fleste kanskje som ikke har vært inne i filosofien, når vi hører platonsk, så tenker vi på noe helt annet. Ja, for, men er det en forbindelse mellom, for det første, jeg tenker det, med alle de tre ismer vi skal ha i dag, så er det tre ting på folkemunnet. Vi bruker disse tingene her bare, men er det en direkte platonisme, og det dette ordet platonisk? Ja, det helt... Platonisk kjærlighet er kjærlighet uten aktiv sex, ikke sant? Det er altså ikke en kroppslig kjærlighet, ikke sant? Og Platon, dette har jo med eros-begrepet, for Platon sier at vi har en slags kjærlighet til de evige og uforandelige ideene, som man kaller eros. Vi trekkes imot det, vår kjærlighet til de evige og uforandelige. Mm. Men for å komme dit, så må du måtte forbi kroppen. Det er håper jeg, sjelen eller... også den mentale i deg, ikke sant? Altså fornuften eller rasjonaliteten, det ikke-kroppslige ved deg, som kan nå dit. Så for å nå dit, så må du liksom temme kroppen, du kan ikke stole på sansen, du må holde deg unna sansen og sånt nå. Og da vil jeg si at platonsk kjærlighet vil være en type kjærlighet mellom mennesker som ikke er knyttet til sanser og sex og sånt nå. Og der er platonsk. Så definitivt, ja. Og det er jo, det var ikke til Platon hadde noe mot det, han gifte, hadde barn og sånt, men det er en, det ligger i hans syn på mennesket, for han har da, når vi sier platonsk folkmyndre, så mener man ofte, men det knytter seg til grunnsynet i platonismen, og det er dette med dualismen og dobbeltheten mellom det sjel og legeme, at mennesket består av disse to her, og dette finner man igjen veldig mye senere også. Mm. Og vi kan nå sikker viten, men ikke ved hjelp av våre sanser, det er tankene våre som kan nå sikker viten, og da identifiserer vi noen sånne evige, og han vil si medfødte ideer også, ikke sant? Mm. Så vi kan, når jeg ser en stol, så kan jeg vite at vi ser bare stoler, faktiske stoler, ser vi. Det er ingen som har sett stol, du kan se stol. Vi kan tenke stol, men du ser en stol eller flere stoler. Vi ser ikke ubestemt form. Men vi kan tenke allerede, ja, hva er det som gjør en stol til en stol? Hva er stolens vesen, ikke sant? Og det kan vi tenke, som gjør at vi er sant til å identifisere en stol. Si. Så vi har noen sånne medfødte ideer vi kommer i kontakt med. Men da må vi liksom temme, vi må ikke tro at sansene forteller oss sannheten, for sansene bedrar oss. Så vi kan på en måte komme forbi det, og så kan vi nå sikkert vite, men da gjenerindrer vi noen medfødte ideer i Platon. Da er vi liksom på Platons syn. Så vi skal ikke helt stole på sansene? Nei. Nei, men det er jo ganske åpenbart at vi ikke kan. Ja. Hvis du stikker en åre på skrå ned i vannet, så ser det ut som det er brukket. Mm. Men det er den jo ikke. Ja. Det du ser, men du vet at den ikke er det. Nei, sansene våre får gjøre at vi tar feil. Det bedrar oss. Mm. Vi ser ting som ikke stemmer. Vi ser ting fra veldig forskjellige perspektiver, som gjør at vi kan se på en og samme ting og se forskjellige ting. Vi tolker allerede ganske dypt plan når vi sanser, når vi ser og vi hører. Ikke sant? Du sier, jeg hører en bil komme kjørende. Nei, det hører du ikke. Det er en lyd som når deg. Ikke sant? Mm. Så sansene kan vi ikke stole på. Det er veldig platonsk. Så for å kunne få sikker viten. Fordi hele... forløperen til Platon, det var en overgang i kulturen som vi kaller fra mytos til logos. Altså, hvordan ser jeg min plass på jorden eller universet eller i kosmos, ikke sant? Er jeg i stand til å forklare og forstå det som skjer rundt meg? For det er ganske viktig for oss mennesker. Mm. Opprinnelig hadde man forsøkt å forklare eller forstå ved å vise til overnaturlige ting. Skjebnen, gudene,
eller noe sånt. Og så forklarer man at det ble en dårlig avling i år, for vi hadde ikke offret nok, eller, ikke sant? Så det er en måte å forstå på, eller gudene som skaltet og valtet med menneskene, og det gikk dårlig med oss, ikke sant? Så mytologiske forklaringer. Og det bruker vi bruker den dag i dag også. Ja. Hva er denne uroen vi får at vi ikke kan forklare eller forstå omgivelsene våre? Når det ting er uavklart, så blir vi veldig, veldig urolig. Vi blir det, og det har vi nok kanskje alltid vært, så vi hele tiden forsøkt å finne en eller annen forståelse og forklaring, altså lansere noe som at, ok, det, for det rene tilfeldigheter er ganske tungt, ikke sant? Jeg gikk på ski over Hardanger, da fikk jeg et flygel i hodet. ikke sant? Det må være en forklaring på det. Altså, ikke sant? Vi søker forklaringer, og det som skjedde en utvikling i gresk antikken, ja, det var jo at man gikk fra den mytologiske forklaringen til plutselig naturlig forklaring, forsøkte å forklare naturlige hendelser ved naturlig forklaring. Første filosofen var jo Thales som sa at alt er vann. Nå tok han ikke så veldig galt, så det er veldig mye som er vann. Mm. Men det var ikke vitenskapen, det var rett spekulativt, men det han forsøkte å forklare noe som han observerte rundt seg, ved å vise til noe naturlig som han kunne observere. Ja. Mm. Og sånn sett så kan du si at ok, så vi kan ved hjelp av våre egne rasjonelle evner faktisk forklare hendelser rundt oss uten å vise til noe overnaturlig. Mm. Det er en sånn overgang som er veldig viktig. Men hvordan skal vi på en måte, hvordan skal vi gjøre det da? Og da er det to skikkelser som vi kalles for førsokratiske filosofer. De levde før Sokrates. Det er noen sånne skiller i filosofihistorien hvor vi plasserer folk i forhold til at de levde før en filosof. Mm. Og det er to sånne filosofer. Sokrates, før Sokrates, og så Kant, før kantianer. Mm. Da er det ganske sentralt når du begynner å forklare de som kommer før deg også. Ikke bare de som kommer etter deg, men du påvirker de som kommer før deg. Ja. Filosofisk tidsregning. Nesten. Ja, ikke sant? Og da, før Sokrates, veldig sentral skikkelse, var Heraklit og Parmenides. De hadde forskjellig syn på virkeligheten. Heraklit, han sa at, Parmenides sa at virkeligheten er statisk, ubevegelig, bevegelse er umulig, alt står fast i virkeligheten. Så han kan ha det argumentet, bevegelse går ikke an. Det er umulig å bevege seg. Ja, men noen sa, hvis jeg står her på A, og skal gå bort til B, så det kan øse, er bevegelse mulig. Og så han, nei, sa han. Fordi da mener du at det er et punkt mellom A og B som er ingenting, egentlig, for du må jo først gå dit. Så for å gå fra A til B, så må du være enig at da må du først tilbakelegge halvparten av den distansen. Det må du jo, for å komme til B. Mm. Da går du dit, men før du kan tilbakelegge halvparten av den distansen, så må du tilbakelegge halvparten av den distansen. Og så kan vi fortsette uendelig. Ja. Så beveger seg ikke mulig. Men så kommer Heraklit og sier, som har det stikk motsatte synet, så at alt er i kontinuerlig bevegelse. Alt er i kontinuerlig bevegelse. Så hvis det stemmer, så kan du egentlig ikke ha kunnskap om noen ting, for det er ingenting som står fast. Du kan ikke si noen ting om noen ting. Du kan ikke trå ned i samme bekken to ganger siden, for når du strikker ned foten andre ganger, så er det en ny bekk, nytt vann. Men det betyr at du kan egentlig ikke trå ned i samme bekken en gang. For det er nytt vann, ikke sant? Altså, og da vil jeg si at hvis alt er kontinuerlig bevegelse, så greier ikke vi å gripe eller forstå verden, ikke sant? Mm. Så kommer Platon og sier at begge har rett. Begge har rett. I sansenes verden, så er alt i bevegelse, kan ikke ha sikker viten om det. Alt er i kontinuerlig bevegelse, alt vi ser rundt oss er en ting. Vi endrer oss nå, bittelitt grann, vi driver og endrer oss, ting endrer, det bor her, endrer seg bittelitt grann, ikke så mye, og så videre. Ja. Teknologien har vi jo sett, den gjør det jo. Så i den verden kan vi ikke stole på, så vi sanser rundt oss, men vi har en annen verden som er tilgjengelig for tankene våre, og den er uforandelig, der finner vi disse uforandelige ideene som vi kan gi oss, som vi kan forstå. Den er kun tilgjengelig for tenkningen. Tenkningen, og når vi da har forståelse, så gjennomarinder vi sånne ideer, medfødte ideer. Og det er en annen filosofisk posisjon, det kalles rasjonalisme. Å ha medfødte ideer. At menneskesinnet er ikke helt tabla rasa, ubeskrevet tavle. Vi kommer med en bestemt type utrustning som gjør, skal vi se senere, at vi forstår verden på bestemte måter, og at verden må oppføre seg på bestemte måter. Men dette er Platon. Dette er, dette er essensen, så det er at verden, det er to verdener, og det er to deler av mennesket.
og som gjør at vi kan være i begge disse verdener. Den store feilen mennesker gjør, at de begynner å tro at den verden de sanser rundt seg, som den virkelige. Det den som illusorisk, sier Platon. Du sa det overnaturlige her, altså, hvordan forholder liksom platonismen seg til det vi ikke kan forstå, da, det spirituelle, ting vi ikke enda har oppdaget, altså ja, sanser vi kanskje ikke har forstått. Eller objekter som ikke eksisterte på Platon sin tid, biler for eksempel. Ja. Nå det jo sånn at grekerne hadde jo et annet historiesyn enn oss. De hadde et sirkulært historiesyn. Ikke et linjært historiesyn, det kommer kristendommen. Begynnelse og slutt, fra skapelse til dommedag. Grekerne hadde et sirkulært historiesyn, intet faller fra, intet nytt kommer til. Mm. Det er en helt annen type forståelse av kosmos, ikke sant? Så det må vi legge inn. Nå går det an å bruke Platon i dag også, vi forstår han bare på en litt annen måte enn vi kanskje gjorde på den tiden. Når det et forsøk, en ting de hadde med, i forhold til dette spørsmålet, det overnaturlige, er når kristendommen introduseres. Mm. Så var jo kristendommen ny og ukjent. For den hadde noe som du ikke finner i gresk filosofi, nemlig en skapende Gud, som har skapt verden ex nihilo fra ingenting. Det er helt umulig for gresk tenkning. Det er ingenting som kommer av ingenting. Mm. Sant? Så en skapende Gud, som har skapt verden ex nihilo, fordi han ville gjøre det, han kunne lagt være å gjøre det, men han ville gjøre det. Ikke sant? Og hvordan skal vi forstå dette her? Og da eneste man hadde som en mulig verktøy for å forstå, det var gresk filosofi, nemlig Platon. Så det man sa, så Platon sier at ideene, og det er en lignelse som kalles sollignelsen, ideene våre, de er originaler, ting er kopier av ideer. Så når du ser en stol, så er det en kopi av ideens stol, som er tilgjengelig. Så du kan tenke hva en stol er, du kan til og med tenke hvem julenissen er. Det er visse ting du ikke kan si om julenissen, fordi det ikke er sant. Mm. Ikke sant? Men han finnes ikke. Men du kan tenke det også. Du kan si at jeg kan gi en vesensdefinisjon av julenissen, og vi kan tenke det også. Du kan si at alle nisser er en kopi av det ideale nissen. Aha. Eller alle stoler er en kopi av den ideale stolen, hva en stol er. Når slutter en stol å være en stol og blir noe annet? Hvis du går på sånn designmuseet, så ser du ser noen sin innretning og tenker at er det et stol eller er det et bord? Ja, så begynner du å tenke, hvor går skille hen? Mm. Vi kan sitte på bordet, blir det en stol? Nei, det gjør ikke det. Så vi bruker jo tankene våre hele tiden. Så, ja, hva er det vesensmessige ved dette her da? Det kan tankene bare gripe. Så platt at disse ideene eksisterer faktisk for han. Kan man si det samme om naturen også, om forskjell mellom en bekk og en elv? Ja, da driver vi med vesensdefinisjoner. Hva er den vesen? Du kan ikke se den ideale bekken. Du vet at når slutter en bekk å være en bekk og blir en elv? Mm. Det er noen som bruker noen krefter. Ikke sant? Geomorfologer bruker noen krefter på det. Men i hvert fall, ikke sant? Jo, men det er det. Når vet du det? Mm. Og du, på et eller annet så vet du det, så er det noen som er i skjæringspunktet. Når går du fra en elv til en innsjø? Mm. Ikke sant? Og så videre, så videre. Så vi driver med det hele tiden og forsøker å finne det vesensmessige med det. Og noen ganger så i møte med kunst så kan vi slite litt. Jeg husker jeg var på Henny Onsdag en gang for mange år siden, hvor det var en abstrakt utstilling der, og så var det en fyr som stod og så på brannslukningsapparatet, ikke sant? For det hang på veggen. Man tenker, er dette del av installasjonen? Eller er det noe annet? Det var litt åpent gitt resten av de tingene som var der. Mm. Kunne fint ha vært en del av installasjonen. Så vi driver liksom, da for å få forståelse, så må vi kjenne til det vesensmessige, men for Platon så er dette noe som faktisk finnes. Så ideene er, tingene rundt, det er kopier av disse her. Og disse ideene, de ikke bare er de årsaker til at ting finnes, men de årsaker til at vi kan ha kunnskap om dem. For det er de vi griper når vi har kunnskap. Men det er det vi gjør i dag også, hva er det vesensmessige, hvis vi skal forstå et fenomen, ikke sant? Hva er det essensielle ved det fenomenet, det forsøker vi. Mm. Men så kom kristendommen, og det man gjorde ganske enkelt da, man brukte Platon til å forstå kristendommen, så at disse ideene, vet du hva det er? Det er Guds skapertanker. Mm. Så Gud skaper, ikke sant? Det er Guds skapertanker, det er ideene. Så man platoniserte kristendommen, eller kristent Platon. Så alt vi ser rundt oss er kopier av hva Gud har tenkt? Ja, for eksempel, ikke sant? En måte å bruke det på, og dette får jo følger. Fordi Platon, han har jo da et ganske negativt syn på sansene.
og del av kristendommen med at man importerte det litt sånn negativt syn på sansen og det kroppslige og sånt nå, kom fra Platon, ikke nødvendigvis kristendommen. Men det en annen filosof, skal komme til Aristoteles, som han ville påvirket av Platon. Han påvirket ikke tidlig kristendommen særlig, men han påvirket middelalder kristendommen, vil jeg si. Thomas Aquinas brukte Aristoteles. Aristoteles har ikke så negativ syn på sansene, som vil si katolisismen og protestantismen, Platon, det går fra Platon til Augustin, til Luther. Protestantismen påvirket av Platon, og ganske ikke sant, negativ syn av sansene, og ikke sant, pietistisk å si det. Aristoteles, det katolisismen. Så derfor har katolikkene fortsatt ekte vin, når du går opp nattveit. Det er en stretch jeg gjorde der, det er en lang stretch altså. Men i alle fall så det platonske da, ikke sant, det går tilbake til vi må dressere kroppen, vi må ikke tro at sansene forteller oss hva som er virkelig. Det er tenkningen vår som gjør det. Det er veldig platonsk. Det er veldig platonsk. Men det er jo